Hei, jeg heter Helge Bjerkevik. Jeg 25 år og jobber som prosjektingeniør elektro hos Siemens Trondheim. Her får jeg brukt mine kreative sider, design og utforming av produkt. Hvorfor er det for det samme? Klart det viktig med realfag. Det en veldig nyttig ballast å ha i sekken sin når man skal ut i den store vide verden. Det utrolig mange karriereveier du kan velge, både tekniske og administrative. Men det krever en liten innsats på den fronten der, med realfag, men utbytte senere er kjempestort. Ja, Helge, hvordan går det med prosjektet? Er vi i rute? Det underlaget klar, enten i løpet av dagen i dag eller morgendagen. Det bra, flott. Arbeidsmiljøet her i Siemens det veldig fint, med trivelige arbeidskollegaer i alle aldre. En vindmølle er om lag 80-90 meter høy, og rotorbladene kan være opp til 40 meter lange. Norge har nesten ubegrenset tilgang på vindenergi. Og når kraftprisen stabiliserer seg på et høyere nivå, kommer dette til å bli en stor del av framtiden vår. Det utrolig mange arbeidsoppgaver rundt å bygge en vindmølle. Du har både automasjonsingeniører, elektroingeniører, maskiningeniører og mange typer entreprenører som med på det å konstruere en vindmøllepark. En vindmølle den består av en rotor som overfører energien sin via en aksling og inn på generatoren. Og det generatoren som igjen produserer den strømmen som vi får bruke.